Og der samles by og bygd. Mange av markedstradisjonene har dødd ut etter hvert, som for eksempel det å lage og selge markedsradler, et slags leketøy, kanskje beregnet for små, men kanskje også beregnet for store, sterke karer. Marknadsdagen, for mange landsfolk, kanskje den eneste byturen i året. En festdag for de minste, for de litt mer tilårskomne, først og fremst en handle- og drøsedag. Da høstmarken også var torgfest, var markensradla et produkt som samlet interesserte og kjøpelystene. Og som den gang, slik også nå. Jeg synes det var så fine etterlegg at det var ikke kakskatt. Nei. Nei, hva har du valget? Ja. Du den ene, nei, jeg liker ikke svart. Du liker ikke svart, nei. Nei. Da må du ha i lyset den da. Ja, jeg skal ta den. Vil du ha den, ja. En skikkelig pyntedokke var hun, der kroppen var et sammenrullet papir, kledd med fine filler. Bona tykte hun var vidunderlig vakker, men det var for lenge, lenge siden. For hva er vel ei gammel markensradla, stilt opp mot plastleikene fra Hongkong? Men når alt kom til alt, så var det kanskje ikke Bona som hadde mest bruk for henne heller. Og rik har sikkert ingen bort av henne. Hvem er det nå som vil si at jeg lager slik noe for å tjene 2-3 øre? Men dette er vel stort sett for jenter, er det ikke det? Nei, ånd! Og du har misforstått. Jeg lurer på om ikke du trenger ei. Ja, kanskje det. Jeg skal si deg hva du skal gjøre. Ja. Så er den her lagt på en papirrull. Jaha. Du skal stikke fingrene oppi der, og når du ser ei jente, så skal du vifte bort ditt navn, så skal du si, kanskje du skyser denne radlen min opp? Ja vel, ja. For det er unge guttene gjorde på marken. Marken var til 2 dager, vet du. Og så trong de en plass over natta. Så det var litt lokkemat dette her, altså? Ja, og så fikk de noe, vet du. Meste gratis. Skal vi tro bildet, stolte ikke alle fullt og helt på radla. Mote måtte også ha en oppstiver. Kanskje også magen. Det er Bergenspenglen! Er det radla til kåne? Men hva var vel en festdag på torget uten en skikkelig spøta kåne? Og når det er snakk om heimespøta kofter, kan en vel ikke ønske seg noe lettere kjøpsobjekt enn heimvende amerikanere, you know. Og en god handel bør avsluttes på sømmelig vis. Jo, en god markedsdag kan være matnyttig på så mange vis.